Hallo, nå har jeg fått to pakker. En der, og en der. Spennende. Så jeg åpner denne her først. Den har jeg gledet meg til i hele dag. Hvorfor er det bananer i en banan, altså? Ja, ja. Ja, ok, det jeg har fått av denne her er en sånn holdbo som tar fargelegge. Og en Be Still and Know. De er veldig fine. Og så har jeg fått dette her. Bibeltrekk. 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 Og et armbånd. Så veldig fine ting. Så var det en del t-skjorter. Denne. Og genser. Så jeg skal ta på meg.